Jeg hørte ti, men så... Ti. Dette er regjerende verdensmester I fotball, Mats Hummels. Han kaptein for Borussia Dortmund, og de har tatt turen til Telemark og Skien. Odd tar imot Dortmund. En fantastisk norsk fotballkveld. En ramme rundt en norsk klubbkamp vi knapt har sett maken til. Her fantastisk. Stadion fullsatt. Og det har vært synging fra to supportergrupper inne på stadion I tre kvarter. Det flere tusen mennesker som sitter utenfor stadion og ser kampen på storskjerm. Det vel den største fotballkampen som blitt spilt I Telemark noensinne, Egil. I hvert fall hvis jeg tenker på den internasjonale oppmerksomheten og rammer rundt dette her. Ja, det veldig sjelden vi ser den type fotballkamper I Norge I det hele tatt. I tippeligaen så vi aldri I nærheten av noe sånt som dette her. Og dette det historiske Odd-laget da. De 11 som starter den første playoff-kampen for hjemmelaget. Hvor Rossbakk I mål, Rud og Grøgaard på bekkene. Bergan kommer inn og spiller midtstopp I stedet for Eriksen. Hvis han spilte jo der også seriekampen sist Bergan. Steffen Hagen makker. Jens Nordkvelde Samuelsen, Ocean Bentley. Og så fortsetter han stjerneskuddet. Seknini ute på venstre kant. 17-åringen får sin livs fotballaften. Og vi har portugisiske dommere på Skagerrak Arena. Og Dortmund, ja, de har satt igjen noen hjemme, blant andre stjernen Marco Reus. Men de kommer altså hit da, med spillere som nevnte Hummel, som Kagawa, som Mkhitaryan, Gündogan og Aubameyang på topp. Så... Dette litt av en oppgave som står overfor Odd, og Dortmund med sin nye trener Thomas Tuchel fikk en kjempestart med 4-0-seier I Bundesliga-åpningen. Og du kommer fra 4-0 I Kristiansand. Ja da, så akkurat det jo likt, men ellers ikke så veldig mye som likt mellom de to lagene her. De møter, Odd møter et verdenslag på mange måter. De spilte Champions League-finale for ikke så veldig lenge siden. En kamp jeg var heldig og fikk se selv. En fantastisk finale. Fylle også for Thomas Tuchel, som tok over etter Jürgen Klopp. Oliver Ocean, som har måttet svare på mange spørsmål fra tysk presse før denne kampen. Ocean med sin fortid I tysk fotball. Og minutter med stillhet
som var avholdt, var vel for en av de tidligere toppene I det tyske fotballforbundet. Som gikk bort, og da skal vi ta oss av det sportslige, og det Odd altså med avspark I denne historiske kampen. For Telemarks fotballstolthet. Hvor Sekhnini frekk som bare det, og får slått inn! Som dette 17 år gamle Sekhnini! Ja, dette helt utrolig, helt vanvittig. Se her da! Runder Castro landslagsspilleren inn til Jonas Samuelsen! Ja, som stuper inn 1-0! Ja, vi endet I mål fra 60 meter tidligere! Jeg tror han setter mer pris på dette her allikevel. Ja, for en sjokkåpning på matchen! Med alt mulig positivt fortegn, men så skal vi henge med. Mkhitaryan så får slått inn. Og den skummel! Finte! Skudd! Oh, I tverrligge! Ja, la oss nå I hvert fall endelig håpe at ikke vi får en utligning med en gang. At vi får lov til å beholde den ledelsen. La oss håpe at vi får 2-0! Nei, det var det verste jeg har sett. Ellers jeg jo veldig spent på da, om med ny trener, om Dortmund spiller på samme måte som de gjorde under gamle treneren. Under Klopp, så da kan det bli gøy her. Var altså I Champions League-finale for bare drøyt 2 år siden. Med Klopp som sjef. Og spilte da en framover fotball som du sjelden ser maken til. Aubameyang. Kampel som legger igjen. Her har vi Kagawa som hadde tverrliggerskuddet. Dype mann på midten, Sven Bender. Odd legger seg jo fornuftig på egen halvdel og ligger I 4-5-1. Her Dortmund innenfor, og så det Grøgaard som blokkerer til hjørnespark. Det like stor stemning borti svingen til Dortmund-tilhengerne, selv om de ligger under 1-0. Mkhitaryan tvinger den inn, og så Steffen Hage. Får armeneren en ny mulighet, og det skummelt! Og Molde leder jo sin kamp mot Standard Liège, også 2-0 til pause. Foreløpig! Dette en god norsk fotballkveld. Ja, det ikke til å tro en sånn åpning på denne matchen med denne trøkket som på staden her, som helt enormt I norsk sammenheng. Her Sekhnini løs igjen. Og Dortmund stopper, stopper å spille, og så det blåst av portugisiske dommer. Feller I Dortmund-målet. Ja, vil helst spille kort, helt tydelig. Går og leter etter spillere I bakre firer. Ja, ok. Det godt at det 100% oversikt over kampene til den tyske veterankeeperen, men noe særlig kjappere mål har han vel neppe sluppet inn. Nei,
19 sekunder, det er høyt opp på lista. Eller om det var 16-17 bare. Ja, det var helt utrolig. Hva om stemmen holder I 90 minutter? Det fortsetter sånn. Går og Fredrik Nordkvelde, bred indre løper som Fagemo liker det. Driver inn over I banen. Og går for skudd der Nordkvelde og en liten stuss, men han har kontrollarbeidet felles selvfølgelig. Overraskende å se hvor lett de passerer motspillere igjen mot en. Virker ikke som Dortmund helt innstilt på dette her enda. Står stille defensivt, og det aldri noe godt tegn. Kanskje Odd har en reell mulighet der allikevel. Det har vel ingen som har drømt om at de skulle gå videre fra disse to oppgjørene. Det det sikkert ikke noe som gjør enda, men kanskje litt mer usikre nå. Når du innbyr til fotballfest, så det greit å være med på festlekene selv. Da. Ja, ja, det de holder på med der, det fikk de ikke så veldig ofte lov til å klopp, det jeg sikker på. Mathias Ginter, unge midtstopperen. Kevin Kampel, sloveneren. Og flott detalj, og så de ferdig med å tråkle seg gjennom I midten, og smart ball ut til kant. Bentley langt nede og gjør den defensive jobben. Kommer helt sikkert å bli satt under et enormt press etter hvert. For kampens skyld så får vi håpe at ikke det kommer noen tidlig scoring. Ja, Espen Rudd og Bergan. Tenk for en kamp å komme inn I sommer. Unge Vegard Bergan på stoppeplass. Har ikke så mange tippeliga-kamper I beltet. Nordkvelde. Gonzalo Castro, høyrebekken, ble rundet av Seknini I åpningssekundene. Steffen Hagen var jo litt usikker inn mot kamp, Steffen Hagen. Både han og Lars-Lisan Eriksen sto jo over forrige seriekamp. Hagen spiller klar til denne. Schmelzer. Bra. Bente, den ute. Jeg håper dere hører det. Sitter og ser denne fotballkampen. Stemningen på Falkum. Flere tusen Dortmund-fans også da bak Weidenfeller, som dere ser. Grøgaard. Nordkvelde. Det viktig ikke pådra seg brudd da for Odd når de får sendt opp brukbart med spillere. Ja, for de ser de kommer fort I bagfører, så de skal ikke holde på for lenge bak der opp før de blir presset hardt. Men de startet jo kampen med langpassning, og så detter ballen ut til Seknini, og så gjorde han nesten resten selv med hjelp av, litt hjelp av Jone Samuelsen. Rått talent I Seknini. Gundogan. Det ofte han som den kreative kraften på midten der. Søbender mer ryddegutten, den dype med nummer 6.
litt bevegelse foran nå hos Dortmund. Det enkelt å forsvare seg. Skal Odd være glad for. Kevin Campbell. Bender. Melse var på vei offside, kommer seg ut igjen. Kitarian ut på venstre. Opp litt dypere og dypere. Kagawa til Manchester United-spilleren. Reiste hjem til Lien, tilbake til Borussia Dortmund etter et par sesonger i England. Ja, jeg synes dette ser ganske lovende ut. Jeg har sett med Odd-øyne. Ja. Det er virkelig ingenting å tape i denne matchen for Odd. Spiller de nærmest 4-6-0, Odd. Borsasen går litt opp i halvfører. Han var langt nede, og så vinner de gunstig. Og da er de interessert i å omstille. Ja, det jo nødt til å prøve på. Samuelsen, Borsen kommer seg vel inn i boks etter hvert med Nordkvelde, med Sekhnini, og så blir det en misforståelse. Kan Dortmund komme i stedet? Der skal Bergan være. Vegard Bergan. En av vel 7 lokale spillere i denne startelveren. Uff, den farlig. Aubameyang, trener videre. Mkhitaryan. Åh, hva blir det? Hjørnespark. Hagen irritert, mener det skulle vært Rosbach sin ball. Ja, overgangsmuligheter bør ikke Dortmund få for mange av. Det så vi et eksempel på der. Da kommer de fort. Det som var en Odd-kontring endte med en Dortmund-kontring på hjørnespark. To ganger i serieåpningen da. Armenske meget elegante fotballspiller med nummer 10. Sett Espen Ruud på noen prøver. Langt fram fra Ruud mot Olivier Roche. Steffen Hagen. Her ute ligger Sekhnini. Nordkvelde peker, vil ha ballen. I tredje blir det Sekhnini. Grøgaard kommer opp på overlappen. Oldrup Jensen. Espen Ruud får Kagawa i press. Blir den lange ballen opp mot Ocean. Hva kan den råsterke kanadieren gjøre? Han kan gjøre det meget bra, skal det vise seg. Oldrup Jensen. Skuddhold. Ja, prøver å tre den igjennom mot venstre. Grøgaard hadde trukket langt inn. Litt over 20 meter, så er det lov å prøve å avslutte også. Ja, det viktig å avslutte angrepene også. Ja, rutinert av Steffen Hagen. Går opp og nekter, klipper og kaster kort. Her er det svære rom. Litt for stort. Det er heldigvis en dårlig transferpassning. Svære Gündogan. Aubameyang ute til høyre, løfter på bakerste. Over målskåret Samuelsen. Ja. Bare å takke og bukke. Og spiller Odd seg ut. Bentley. Hummels.
tok altså var det 14, 15, 16 sekunder og får bruke stoppeklokka og finregne på det. Lise går I hvert fall trill rundt på Fagermo, og det til å forstå. Mot triller. Hummels nå langt inn på Odds halvdel, men det selvfølgelig ikke mye bakrom å finne. Det ligger så dypt Odd her at det vanskelig å komme til I bakrom I det hele tatt, så større fare for at de kan avslutte fra litt distanse når Odd slipper I så dypt. Aubameyang jager den Steffen Hagen. Både sikre eller for Odd å komme I posisjoner. Og posisjoner betyr 4-5 igjen. En del serie til alternativer. Castro. Spiller jo da fordi Piszczek, denne faste høyrebekken ute. Royce altså, vil man ikke ta noen sjanser med. Han hadde ikke lyst til å spille denne kampen på kunstgress. Til Sondre Rossbakk. Rossbakk og Sekhnini har to unge Odd-spillere som Thomas Tuchel hadde bitt seg merke I. Fortalte han på pressekonferansen I går. Sekhnini har nok flere bitt seg merke I etter denne fantastiske åpningen sett på døgnet. Stort mot toppskårer. Det var en svak sesong for Sarsvante Dortmund. Avsluttet brukbart med en fryktelig innledning da, som hengte dem av I toppkampen I Bundesliga tidlig. 7. Plass til slutt og dermed noen Champions League-spill denne sesongen på Borussia Dortmund. Nå får vi se om de kommer seg til. Spiller I Europa-liga. Mkhitaryan med et godt skudd! Det det kraftbak! Ja, jeg tror der faren ligger, at de kommer til gode skuddmuligheter fra sånn pluss-minus 20 meter. Bakrommet har Odd stort sett kontroll på. Men så kan jeg ikke skjønne at dette her en annen stil enn det Klopp sto for. Det langt mer passningsorientert og ballbesittende enn det Dortmund var for et par år siden. Skyld som kom fra Mainz, hvor han hadde stor suksess. Bergan har upresset feil. Borsen, se her, se rommet da på Sekhnini! Nordspillet går til! Bratseth sa før kampen at noe større bombe I europeisk fotball, I hvert fall ikke et norsk lag involvert, enn at Odd skulle slå ut Dortmund. Det kunne de ikke tenke seg. De har naturligvis ikke gjort det heller, men det kan jo hende når de leder 2-0. Dette ellevilt. Ja.
på Bentley. Bentley ser ut som 100 millioner euro I øyeblikket. Ikke frispark. Han har lagt lista veldig høyt, dommeren. Flere sånne tvilsomme greier som han lar gå. Blåser ikke for hva som helst. Nordkvelde, han altså bare falsa gjennom Borussia forsvaret. Strake veien. Her kommer Aubameyang. Det skal Rosbach ha. Han har egentlig ikke skapt en skikkelig målsjans, Dortmund, så langt. Du har skapt to, og skal rette begge. Da skal vi ta med tverliggerskuddet. Ja. Litt etterpå. Det glemte jeg. Det glemte jeg. Uff da. Men det ble litt borti I gleden og virakken. Vi hadde jo den like etter skåringen. Frispark I interessant posisjon. Espen Ruud, dødballeksperten. Prøver seg. Espen Ruud! Tappe hvor mye du vil. Du spiller ingen rolle. Det står 3-0. Åh. Og se på guttene. Se på Gashi Fagermo. Banker til og Weinfeller selvfølgelig. Oi, oi, oi. Som var I den tyske VM-troppen. Spilte rett nok ikke I Brasil. Det kanskje en grunn til. Det nesten litt uvirkelig det vi vitne til akkurat nå. Ja, det helt surrealistisk. Spilleren at de kan gå på vannet snart. Ja, de riktig nok I Åge Samuelsens hjemby, men... Den vekkelsesbølgen som skyder innover Skagerrak I øyeblikket, den av det vanvittige slaget. Thomas Tuchel. 4-0 I serieåpningen over Borussia Mönchengladbach for noen dager siden. Castro. Var helt uten presisjon eller mål eller mening. Jeg synes dette ser veldig lovende ut. De ikke så giftige som jeg hadde trodd. Dortmund, og det de presterer ut med her ikke bare defensivt, naturligvis av Odd, fantastisk uttelling og kanskje litt heldig som leder med 3-0, men det de presterer med ballen offensivt, Dortmund imponerer meg rett og slett ikke. Du synes jo det så lovende ut på 1-0? Ja, nemlig. På det nåværende tidspunkt så det naturligvis på høy tid og absolutt håper på at de kan gå videre til Europa-liga. Ja, med en sånn start. 3-0. Viktig nå, ikke slippe inn bortemål nå. Ja, ut til Kagawa. Skal vi følge med her? Kagawa, de posisjonerer seg I boksen med en. Men nå
har Rosbach full kontroll på. Ja, og Bergan der inne sammen med Hagen med Espen Ruud. De ser ikke farlig ut I det hele tatt. Et langskudd I tverliggeren. Det var jo en klubb som en gang kalte seg Odd. Som senere tok navnet Rosenborg, som leverte en av tidens beste norske klubbkamper borte mot Dortmund I 99. Og Nordkveld. Og Sekhnini. Og ingen offside. Sekhnini, tre Odd-spillere I boksen. Tilbake til Nordkveld. På bakerste. Keeper ut på halv distanse. Osjøen kommer aldri til avslutning. Alle midtbanespillere med store rom velger å spille ballen på tvers til sidebekker. Et godt tegn for Odd. Framme der og bjeffer litt Oldrup Jensen også. Kitaria. Ikke slipper de på langskudd da. Gündogan. Her Ocean helt nede på 35 meter fra eget mål. Kommer overlappen fra Schmelzer, men han rekker vel ikke det? Nei. Bakrommet for lite. Jeg tror den største sjansen for Dortmund ligger I å komme til gode skuddposisjoner fra 18 til 25 meter. Det har du prøvd en gang. Tverliggeren. Oldrup Jensen. Ja, for enkel feilpassning. Kagawa. Kampel. Trer den inn I midten der, hvor det som trangest. Og så kommer det et langt bein fra Grøgaard. Kragerø-gutten. Nordkveld utover sidelinja. Ja, da skal ikke han få mange av de der opp. Og gi bort ballen på eget halvdel. Vegetariat, skudd via en spiller. Den har Rosberg selvfølgelig full kontroll på. Æresborgeren av Jerevan. Han har kommet kort mot 11 æresborgere av Skien. Første snæve halvtime. Hvis noen ikke visste det, Asbjørn, så Jerevan hovedstaden I Armenia. Står høyt når de triller ball ut fra keeper. Det tydelig at her skal de helst spille seg ut bakfra. Weidenfeller treffer Kagawa I pasningen. Gjelder å komme på rett side for Odd-spillerne. Samuelsson Co halser hjemover. Gündogan. Kitarian prøver seg å skudde igjen I stolpen, og så via Rosbach! Og heldigvis bort fra mål og ikke tilbake mot eget mål. Ja, det grense for hvor mye rom de skal gi Dortmund-spillere. Når de så nærme gål, da kommer de langskudda, og de har to. Lov å ha litt flaks også, da. Ja, Skipter. Der Bergan Sekhnini inn I Nordkveld. Krøgaard opp mot Ocean. Og ja, Nordkveld rapper det! Ja, synd. Han får for langt foran seg. Ja, han gjør det. Her det rom for Ilkay Gündogan. Og nytt Kagawa. Kagawa går til 16 meter. Dytter den ut på venstre. Hvor det offside. Markert. Takk for den. Jeg sitter litt med hjertet I halsen her når de kommer sånn på rundt 20 meter og på skuddhold.
klart det kan fort treffe da. Ryggen til Rossbakk og gå tilbake. Jeg har spilt en halvtime. Dortmund har to målsjanser. Begge langskudd. Fagemo ble intervjuet på storskjermen her før kamp og sa «Ja, jeg blir litt overrasket om vi valser over Dortmund». Utvikling på en halvtime man knapt nok kan forberede seg på. Kevin Kamper. Ikke slipper de for langt inn der, for da kommer disse langskudda igjen. Kitaria. Kampel er på vei forbi Bergan. Neida, det går bra. Ikke så redd for de når de kommer seg løs på kanten og prøver å slå inn. Det virker som Odd har bra kontroll. Odd har vært flinke til ikke å gi de overgangsmuligheter. Det blir en nøkkel i resten av kampen her også. At de unngår det. Måten de spiller på nå, det innbyr jo heller til at det Odd som får overgangsmulighetene. Hagen. Langt mot Bentley, som vel ikke er i offside. Bentley er først på ballen vel! Og Ocean! Ja, kommer ikke forbi. Det er to Odd-spillere mot fire gullkledde. Faktisk farligere når Odd kommer med mye folk. Og Odd har jo et bakrom å spille hele veien. Det har jo ikke Dortmund. Ufarlig til Sondre Rossbakk. Rett og slett en dårlig passning. 19-åringen i Odd-målet. Olsen vinner i lufta. Og Bentley. Bentley vinner på bakken. Driller. Å, så blir det litt i overmodig. Ja, skulle jeg ikke sagt. Er der er Aubameyang mot Bergan. En mot en. Og så drar han bort og stopper han. Og så kommer Rossbakken. Mkhitaryan, som er så ekstremt god med ball og har oversikten. Kampen. Nytt skutt. Ingen drar. Jo! Så slipper han den Rossbakk. Og det er heller ikke markert for offside. Rossbakk, den skal du ha. Og der fikk vi en kontring mot Odd, som vi var så redde for. Først er det da Kampen legger den ut, og så kommer skudd, og vi ser jo at det er korrekt at det ikke er offside. Det startet jo med langpassningen da på venstre kanten der. Det er storspørrende Aubameyang. Odd fortsetter å slå langt mot Olsen. Fyres litt blant Dortmund fansen. Som mister litt for lett igjen. Det er Nordkveld som har spilt en meget god første omgang. Sekhnini. Skulder mot skulder blir vel litt lett der. 17-åringen mot Mkhitaryan. Kagawa prøver å chippe igjennom til
spansk fødte. Landslagsspilleren fra Gabon. Siste minuten av første omgang igjen. Men det var naturligvis jævlig synd at vi fikk den golden imot, men det er jo ikke ufortjent ut fra det som har skjedd med to stolpeskudd. Følg med her nå. Rosbach ut på all distanse. Det er to oddspillere som skal ha kontroll der på Dortmund-spissen. Ferdighetsmessig så ligger flere av spillere på et litt høyere nivå enn oddspillerne. For denne sesongen. Gündogan, som mange trodde skulle forlate Dortmund. Her Kagawa. Innlegg fra venstre. Fortsetter å gi de lite bakrom og heller tvinger de til å avslutte angrepet fra kantene med innlegg, så kan dette gå bra enda det. Kagawa treffer en spiller, det kan bli skummelt likevel. Espen Ruud feier den bort. Det hender også at etter hvert så blir det litt trøttere bein hos oddspillerne. De har løpt mye og riktig i første omgang. Henne vinner Rolt. Moldrup Jensen. Ser etter Bentley. Ja da, det bra spilt. Bentley mot Mats Hummels. Bentley får slått inn, men det for høyt dessverre. Bentley som var svært delaktig at de passerte Elfsborg da i forrige kvalifiseringsrunde. Rup Jensen igjen. Ja, slår den i blinde litt på må få. Steffen Hagen bommer. Da må Bergan være på jobb, og det han, Grøgaard. Og Rosbach. Ja, synd den lille glippen fra Rosbach. Kommer litt halvhjertet etter Dortmund også. Så det går an å holde ballen litt i bakerste ledd. For å få ballkontakt og se på Gündogan, og så ikke skuddet like bra. Skrev nylig
ny kontrakt med Dortmund, Ilkay Gündogan. Koblet til både Barcelona, Manchester United og det som var. Det som her. Bra, Olsen igjen. Nordkvelde. Ja da. Se Fredrik Nordkvelde! Og så chippes den inn, og der gjør ikke Weinfeller noen taper. Setter han hurtig i gang også. Kanontakling! Nei! Får i stedet gule kortet. Så ut som en god takling, men dommeren godt plassert. Mulig han mener Oldrup Jensen voldsom der da. Måten han går til på. Han går jo på ballen da. Nei. Nei, og takler du ikke med knoppene heller egentlig? Takler du vel med hista? Jeg mener det knapt er frispark. Feilaktig. Gult kort. Kampøl. Sleiver den over og ut. Da har enten slått et dårlig innlegg, eller så har han gått innover i banen og ikke skapt noe særlig. Tre minutter til pause, pluss eventuelt tilleggsminutt. Neppe noe mer. Få med denne stillingen inn til pause, så det gullene godt. Tror Olsen har vunnet den eneste hodeduell han har vært oppi. Han har tidligvis herjet med de to verdensmesterne. Hummels og Mathias Ginter. Fordel først, og så får han frisparket allikevel etterpå. Svendbender ser etter åpninger, ser etter muligheter. Kampel og Ginter. Hummels. Stikker til Kagawa. Nei, de skaper lite mot etablert Dortmund. De har hatt de langskudda. Det det de har skapt på et oddlag når de etablert og ligger i god balanse. Ja, Thomas Tuchel. Ingen tvil om at dette Dortmund-laget ser helt annerledes ut enn de gjorde under Klopp i glansdagene. Samuelsen. Flott ut til Grøgaard. Fint finte. Seknini. Nordkvelde. Kagawa. Ikke ha noe nytt baklengsmål her nå, når Mkhitaryan driver framover. Heldigvis litt upresist ball ut mot venstre. Ja, fikk stoppa den kontringen på grunn av den feilpassningen. Så vi i gang her igjen. Kampel, Castro har et rom der ute. Og får løftet inn, men Rosbach har kontroll, setter seg under press, og da skal Odd ha med seg 3-1 inn til pause. Ah! Ja, skal vi få en mulighet til da? Nei, der første omgangen slutt. En helt vanvittig første omgang. Det er ikke til å tro, det tok 15
16 sekunder før ballen lå bak Weidenfeller, Jone Samuelsen. Deretter en Nordkveld som parkerte to verdensmestere av noen midtstoppere. Og så Espen Ruud suser fra distanse. Noe av det mest spesielle jeg noen gang har sett på en norsk fotballbane. Ja, på det tidspunktet trodde vi ikke hva vi så. Og ja, sjelden har vel behovet for en liten pause å være større, og sjelden har man gledet seg mer til fortsettelsen. Vi er tilbake når andre omgangen starter i Skien.